Nå er det bare noen dager igjen til høstens valg, og naturlig nok preger valget nyhetsbildet, både i redaktørstyrte medier og i sosiale medier. Fra andre land har vi sett eksempler på at desinformasjon og falske nyheter har påvirket demokratiske prosesser. Men hvordan ser det ut her i Norge? Og hva bør vi som mediebrukere være oppmerksomme på for ikke å la oss lure? Det er tema i dagens utgave av Den norske mediepodden. Nesten 7 av 10 nordmenn har opplevd å komme over informasjon på nettet som de var i tvil om var sann. Det viser en undersøkelse Medietilsynet gjennomførte tidligere i år. Ny teknologi har gjort det enklere både å manipulere, distribuere og dele informasjon. Det kan være flere grunner til at noen fabrikkerer falske nyheter. Det kan være for å tjene penger, skape forvirring eller påvirke noen i en bestemt retning. Og dette med falske nyheter og uønsket påvirkning er det jo ekstra viktig å være oppmerksom på i tilknytning til et valg. Kristoffer Egeberg, du er redaktør for faktisk.no som faktasjekker informasjon fra ulike kilder. Og hvis vi ser på valgkampen så langt, i hvilken grad har dere kommet over informasjon som dere kan fastslå at ikke har vært sann? Ja, altså det vi ser da generelt er jo at særlig pandemien, men også den politiske uroen som vi har sett i USA det siste året, har ført til en ganske stor oppblomstring av generell feilinformasjon og konspirasjonsteori, også her i Norge. Og det gir jo noen ekstreme utslag som først og fremst spres på sosiale medier. Og da er det jo, kan du si, kanskje fremst i dette er det et lite, men veldig aktivt miljø, som sprer en spesiell form for radikal nasjonalisme. Og dette er gjerne inspirert av det såkalte alternativ høyrebevegelsen i USA, men tilpasset en norsk kontekst. Og da snakker vi om et veldig sånn sterk anti-EU, dyp mistillit til norske samfunnsinstitusjoner. De mener for eksempel at Norge ikke er et demokrati, men kanskje et slags diktatur. Og så fantaserer noen da om at norske politikere, og da gjerne med statsminister Erna Solberg i spissen, skal stilles for riksrett, bli straffet for landssvik og sånne ting. Og dette miljøet, på en måte denne kjernen, da, er jo tilknyttet mange andre litt sånn alternative miljøer som er veldig engasjert i ting som smitteverntiltak, vaksiner, EU, EØS, vindkraft, pensjoner, altså mange av de temaene som er superaktuelle og viktige i den generelle samfunnsdebatten. Men så har de da dette grunnpremisset om at verden styres av en slags ond elite, da, og at folket føres bak lyset, hvor også da norske medier, journalister, samfunnstopper pekes ut som skyldige i denne konspirasjonen. Har du noen konkrete eksempler du kunne trukket fram av ting som dere har sett har vært spredd nå i det siste? Ja, altså den klareste kanskje nå, og det er mer sånn klassisk falsk nyhet i valgkampen, som vi har sett på, er blant annet et bilde som spres av Jonas Gahr Støre med et sitat om innvandrere som han aldri har sagt. Og dette er jo mer sånn som klassisk igjen på sosiale medier, gjerne på Facebook, for det er størst i Norge, hvor man lager sånne såkalte memer, gjerne da med sitater, så ser det jo flott ut, men man bør jo google disse sitatene og ettergå kildene for å se, har disse politikerne faktisk sagt det? Og vi ser jo da, det vi ser er jo at i kommentarfeltene så er det mange som går rett på limpinnen, uten at de da selv sjekker om for eksempel dette sitatet da faktisk er sant, om man faktisk har sagt akkurat dette. Ja, absolutt. Og det er jo, kjennetegnet er jo at hvis en sak eller en sånn post vekker sterke følelser, så må du være på vakt. For det er jo gjerne, altså det fellestrekket for den type falske nyheter er jo gjerne at de bygger på følelser, at man prøver å vekke en slags forakt. Og vi ser jo stadig vekk poster og saker i alternative nyhetskanaler som enten er så feil og misvisende at de på mange måter kvalifiserer til falske nyheter,
eller eller direkte falske nyheter, og da det jo gjerne for å vekke de der sterke forakten mot systemet, og som gjerne vanskelig å ettergå. Og det jo igjen der hvor folk må ha litt kildekritikk, kanskje google litt, hvis ingen andre medier skriver om det, eller har noen saker om det, så det kanskje fordi det ikke har skjedd. Vi snakker jo gjerne om sosiale medier og mer useriøse nettsteder når det handler om falske nyheter, men Kristoffer Egberg, hvordan står det til med de redaktørstyrte mediene, sånn sett fra deres side som faktasjekker? Går de helt fri her? Nei, det klart at alle medier kan gjøre feil, og vi ser jo i en valgkamp hvor det fryktelig mange påstander, og det gjerne steile fronter, og veldig mye kompliserte problemstillinger, så kan jo også vanlige medier og journalister enten slurve litt, eller ikke få med seg alle nyansene, og det jo helt naturlig i en valgkamp, og i og for seg heller ikke et stort problem. Men det vi har opplevd de siste årene jo at nettopp denne problemstillingen med falske nyheter også har skjerpet journalistikken, og så vil jeg også si har skjerpet også norske stortingspolitikere, til at man blitt mer nøye med å kunne dokumentere påstander eller stille spørsmål rundt sterke påstander, men at man også i litt større grad mitt inntrykk, tar nødvendig forbehold når man kanskje ikke helt sikker i sin sak. Geir Hus, du også med oss, og du markedsinformasjonssjef i Landslaget for lokalaviser. Og hvordan opplever dere at det påvirker troverdigheten da til de redaktørstyrte mediene, at det så mye rundt dette med desinformasjon og falske nyheter, at det blir mer utbredt, selv om det kanskje først og fremst foregår i andre kanaler og andre typer medier? Aller først så må vi huske på at folk lever sine liv lokalt, og det ingen tvil om at dette med falske nyheter og desinformasjon, kanskje spesielt via sosiale medier, det minner oss om at nettopp redaktørstyrte medier, som blant annet lokalaviser, har et enda større ansvar nå enn for bare noen år siden. Jeg ser jo at redaktørplakaten som ble laget før jeg ble født, den står seg veldig godt den dag i dag. La meg få lov å sitere de to første linjene. En redaktør skal ivareta ytringsfriheten, pressefriheten og informasjonsfriheten. Gjennom sin redaktørgjerning skal redaktøren arbeide for frie mediers demokratiske rolle og det som etter hennes mening tjener samfunnet. Og selv om denne langt over 50 år gammel, så synes jeg at det en innledning og en påminning om at redaktørstyrte medier minst like viktige i dag som før. Men det også blitt mer utfordrende, tenker du, for lokalaviser for eksempel, å forholde seg til kilder, informasjon som man får da, når det nå blitt etter hvert så mye enklere å både manipulere og forfalske informasjon? Ja, det blitt vanskeligere og mer tidkrevende å være en god redaktør og være en god journalist også i lokalavisene. Nettopp fordi at vi har fått så mange hobbyredaktører som driver sin egen nyhetsfeed på Facebook og andre sosiale medier. Så jeg synes jo at lokalavisene, som ofte primærkilden for folk ute i lokalsamfunnet, har fått et større ansvar nå enn tidligere.
I forbindelse med høstens valg så har regjeringen satt ned en arbeidsgruppe som har utarbeidet tiltak mot det som da kalles uønsket påvirkning i forbindelse med valget. Og Siri Dolven, du er avdelingsdirektør i Kommunal- og moderniseringsdepartementet som har hatt ansvar for dette arbeidet. Og hva er bakgrunnen for at dere har sett behovet for denne type tiltak inn mot et valg? Bakgrunnen for at vi har sett behov for å nedsette en slik arbeidsgruppe har jo vært, som det også har blitt nevnt her, at det har de siste årene har vært påvirkningskampanjer og desinformasjon knyttet til valg i mange andre land. Det er viktig for meg å understreke at vi så langt ikke har avdekket den type aksjoner mot Norge i valg som har vært, men vi vil jo gjerne være forberedt på at det kan skje og iverksette noen tiltak for å forsøke å hindre den typen uønsket påvirkning. Den tiltaksplanen eller den arbeidsgruppen har vært satt sammen av mange ulike departementer og virksomheter på både sikkerhetstjenester, medietilsynet, valgdirektoratet og så videre, og har da sammen kommet frem eller lagt frem det man gjør for å trygge valget. Det er ikke nødvendigvis nye tiltak som kommer inn, men det er for å få en oversikt over hva staten gjør i stort. Og disse tiltakene er jo da rettet både mot velgerne, partiene og kandidatene, valgmedarbeiderne og også mot media. Kan du få lov å fortelle litt om noen av tiltakene? Jeg skal komme litt tilbake igjen til de som vi har hatt ansvar for fra medietilsynets side, men det er jo 13 ulike tiltak i alt her, så hvis du kan kategorisere litt kanskje, eller trekke fram noe av det viktigste som blir gjort da for å hindre uønsket påvirkning? Jeg tenker jo at det som du skal snakke litt om senere, Mari, er noen av de aller viktigste tiltakene, for de er rettet mot velgerne og befolkningen som helhet. Men jeg vil jo trekke frem for eksempel en informasjonsbrosjyre som sendes til alle kandidater som stiller til valg. Den er utarbeidet av PST, NSM og Etterretningstjenesten, der de får god informasjon om hvordan de kan beskytte seg selv, sin egen informasjon og så videre. Hvordan de kan eventuelt håndtere en situasjon der sensitiv informasjon skulle være på avveie. Det er et viktig for politikerne, men vi i Kommunaldepartementet har også utarbeidet en veileder mot hatytringer, hets og trusler, som ligger på nettstedet hets og trusler. No, som skal være både forebyggende, kunnskapsbasert og håndterende for hvordan man hvis man opplever hatytringer, hvordan man skal unngå det selv, for eksempel ved å framstå som et godt forbilde i debatter, og hvordan man da kan håndtere det hvis man skulle oppleve det. Og denne fyller vi stadig vekk på med ny forskningsbasert kunnskap. Vi tenker det også er viktig å ha med seg. Og det gjelder jo også selve spørsmålet om påvirkning. Derfor har vi inngått en forskningsavtale med Forsvarets forskningsinstitutt, som skal se om det har skjedd noe før, under eller etter dette valget. Første delen av rapporten får vi i midten av desember, og så får vi en mer drøftende, analyserende rapport som vil se på ulike scenarier og hva vi som valgmyndighet kan gjøre for fremtiden for å sikre valg mot dette fremover. Den rapporten kommer i april. Dette blir jo veldig spennende rapporter å følge. Kristoffer Egenberg fra Faktisk sin side, når dere overvåker bildet og følger med på hva som skjer, ser dere mye utenlandsk? For det er jo et element her, ikke sant? Påvirkning fra andre land. Ser dere eksempler på det når dere kommer over saker som ikke er sanne? Nei, altså, det er jo det er kanskje en litt sånn myte at tror jeg i dag at mye av den påvirkningen kommer direkte fra utlandet, og da vil jeg understreke direkte, for det som jeg sa innledningsvis er jo at denne type feilinformasjon, falske nyheter, får jo inspirasjon ofte fra utlandet, og det vi ser de siste årene er jo at veldig mye av den inspirasjonen kommer fra disse alternativ høye miljøene i USA, som har oppstått rundt den samfunnsdebatten de har der. Og så vet vi fra valget helt tilbake til 2016 at gnisten, eller noen av disse gnistene, kanskje har blitt kjent av andre aktører i øst, og altså, hva skal jeg si, den altså, russiske trollfabrikken.
saker og denne type ting. Så det er litt viktig at vi er bevisst på at vi har disse miljøene i Norge også, som er veldig aktive spredere av desinformasjon og feilinformasjon, som for så vidt ikke trenger noen påvirkning fra utlandet for å spre dette, men som kanskje ubevisst selv er påvirket av nettopp de samme konspirasjonsteoriene som er gjeldende i resten. Spesielt av disse store sakene som pandemi, vaksiner, vaksineskepsis, mobil og stråling, dette her er ikke bare klipp og lim fra de samme postene vi ser i utlandet, som da blir oversatt til norsk, av norske miljøer og spredt til et norsk publikum. Et av tiltakene da i denne planen som du har snakket om, Siri, er noe som flere av oss som sitter da her nå bidrar med. Det er en kampanje rett og slett for å bevisstgjøre nordmenn både på faren for falsk informasjon, falske nyheter, og styrke kunnskapen om hva vi bør være oppmerksomme på, og hvordan vi kan sjekke en sak om den er troverdig og sann eller ikke. Kampanjen heter Stopp, tenk, sjekk, og er da et samarbeid mellom Medietilsynet, faktisk.no, Landslaget for lokalaviser og Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Og akkurat nå, jeg har ferske tall fra i dag, så har vi nådd nesten 600 000 nordmenn faktisk, gjennom poster i sosiale medier. I tillegg så har jo en rekke lokalaviser kjørt annonser, både digitalt og på papir. Og Geir Hus, fra LLA sin side, hvorfor har dere valgt å delta i denne kampanjen? Altså det har vi jo sett på både som en plikt og som en glede å være med på tiltak og samarbeid som nettopp kan vise fram at redaktørstyrte medier er det vi må ha også i fremtiden, for at vi skal ha et ordentlig og godt ordskifte. Så for LLA, Landslaget for lokalaviser, og våres medlemsaviser, så har det rett og slett vært en glede å være med å få fram dette budskapet. Og det har vi jo, som du var inne på, Mari, gjort både gjennom nettutgavene våre, papirutgavene våre, og gjennom sosiale medieplattformer som vi selvsagt selv bruker. Det er stor aktivitet i kommentarfeltene knyttet til denne kampanjen. Vi har nærmere 150 000 reaksjoner, mange hundre kommentarer så langt, og jeg må vel kunne si at mye av det nettopp er dokumentasjon på at en slik kampanje virkelig trengs. Det er blant annet påstander om at de redaktørstyrte mediene lyver, det trekkes fram nettsider som vi vet at ikke er troverdige som kilder for informasjon og så videre. Og Kristoffer Egeberg, er dette noe dere også ser generelt når dere jobber med faktasjekking? Ja, absolutt. Å påpeke disse tingene er ikke veldig populært. Igjen, i en del, hva skal du si, ytterpunkter, så er det jo skapt og skapes det et fiendebilde av journalister og mediene som en del av nærmest en større konspirasjon som fører folket bak lyset. Og det er jo hovedutfordringen med sosiale medier, er jo disse såkalte algoritmene, altså hvordan disse sosiale mediene favoriserer innhold og lenker som spiller på følelser og ikke minst sinne og avsky. Og de som vet å utnytte dette, og så setter folk opp mot hverandre, kommer med angrep på personer og institusjoner, de vinner gjerne litt sånn kampen i den nye offentligheten ved at de får større spredning. Og sånn sett så kan du si at den digitale offentligheten gir litt dårlige kår for konstruktiv meningsbryting og faktabasert samfunnsdebatt. Dessverre. Ja, hva skal vi gjøre for å motvirke det, tenker du? Hva er det viktigste vi kan gjøre da? Jeg tenker jo sånn som nettopp den kampanjen som Medietilsynet har tatt initiativ til, og jeg vil jo si det arbeidet som lokalavisene, som de nasjonale mediene, som vi faktisk.no, og ikke minst som konstruktive
krefter i samfunnet gjør hver dag i å bevisstgjøre dette, i å jobbe, i hvert fall ikke fire på egen standard. Det er måten vi må gjøre det på, og så jo spørsmålet om vi vinner kampen, og en ting jeg har tenkt på veldig mye i disse pandemitider, da, jo at det vi egentlig prøver å få til en vaksine mot falske nyheter, fordi vi kan gå på disse enkeltpostene, vi kan gå på disse enkeltsakene så mye vi vil, men det vil alltid dukke opp nye ting. Og så jo utfordringen til Siri og de andre myndighetene, da, at man kan jo ikke forby falske nyheter, for det sensur og den type lovforbud utrolig. Det vil vi jo ikke ha. Nei. Og da jo alternativet at du og jeg, altså at folk flest selv blir bedre i stand til å avdekke når vi blir lurt, når vi blir manipulert på denne måten. Og da det dette vaksinebildet kommer inn. Altså hvis vi klarer å gjøre folk mer kildebevisste, at folk blir mer kritiske i sin mediebruk, at folk skjønner at det en forskjell i kvalitet på et redaktørstyrt lokalavis og en blogg. Altså disse som Geir så fint illustrerte at enhver kan bli sin egen redaktør, men det betyr jo ikke at det kvalitet bak det. Da tror jeg vi kommer et stykke lenger i at folk selv klarer å skille mellom god og dårlig informasjon på internett. Og så jo igjen dette her med at vi må titte ut av vinduet og ikke leve våre liv utelukkende på sosiale medier, for det gir et frengebilde, enten et glansbilde eller et forferdelig bilde av den verden vi lever i. Så man opptatt av valg og politikk, gå ut og møte en politiker, snakk med ekte mennesker, snakk med venner og familie, og ikke tro på alt som kommer forbi deg i Facebook-feeden. Jeg har lyst til å spørre deg, Siri, fordi det var jo en tilsvarende gruppe som den som har vært i sving nå, også ved forrige valg, og det har jo skjedd mye siden da. Vi har hatt et presidentvalg i USA, vi har hatt eksempler på påvirkning fra andre land, vi har hatt en pandemi. Ser dere andre tendenser eller et annet bilde i forkant av dette valget enn dere har gjort i forkant av tidligere valg så langt? Eller har det vært andre problemstillinger som dere har diskutert og vært opptatt av? Vi har jo selvfølgelig diskutert hvorvidt pandemien kunne by på andre utfordringer i arbeidsgruppen. Og der har jo vi også jobbet parallelt med å sørge for at valget, for eksempel, at det skulle bli spekulasjoner da om at valget skulle bli utsatt, eller noen skulle tro at det skulle bli digital stemmegivning, for eksempel. Der har vi jo gitt kommunene virkemidler sånn at de skal kunne håndtere valggjennomføringen på en god og trygg måte for velgerne og valgmedarbeiderne gjennom en pandemi, og også at alle velgere, også velgere i isolasjon, skal få mulighet til å stemme. Da kommer valgmedarbeiderne hjem til seg, så der har vi noen andre virkemidler som vi har brukt for å sørge for det. Samtidig som det vi kanskje så i stor grad etter amerikanske valget sist, var at man spekulerte jo mye i dette med den selve praktiske valggjennomføringen. At det var mye debatt rundt den. Og det vi veldig opptatt av, som vi håper at vi får drahjelp av mediene til, at velgerne får informasjon om hvordan valget gjennomføres på en lettfattelig måte. For vi har et godt system i Norge som enkelt å forstå. Det gjennomsiktig og oversiktlig. Så hvis velgerne får på en måte den kjennskapen og vet hva, når du kommer i valglokalet, skal stemmeseddelen stemples, legitimasjonen skal sjekkes, stemmeseddelen legges i valgurnen, og etterpå så vil den da bli talt opp og til slutt bli en del av et valgoppgjør. Og selv om da valgoppgjøret kanskje skal ta litt lengre tid, så ikke det fordi at noen prøver å jukse, men at vi får frem disse faktaene rundt hvordan vi gjennomfører valg, og at flest mulig blir kjent med det, det tror vi kan bidra til å gjøre den spekulasjoner om å undergrave selve valggjennomføringen, da. Som jo var kanskje noe nytt som vi har sett fra tidligere. Og der kan jeg jo nevne at vi hadde et dialogmøte med mediene tidligere i dag, der både faktisk og medietilsynet var og snakket om sine tiltak, og få opp den bevisstheten i mediene redaksjonelt, tror vi også veldig viktig.
I forbindelse med kampanjen vår Stopp Tenk Sjekk så har vi jo noen helt konkrete råd når det gjelder hva vi alle bør være oppmerksomme på når vi eksponeres for ulike former for informasjon. Og hvis vi nå, Kristoffer Egeberg, på tampen skal oppsummere, hva de beste rådene vi kan gi? Hva det viktigste å være oppmerksom på og se etter når man for eksempel får opp i feeden en post i et eller annet sosialt medium? Det enkleste jo å sjekke kilden, og spesielt hvis saken vekker sterke følelser. Er det andre som skriver om dette oppsiktsvekkende som plutselig står der foran deg? Hvor kommer disse opplysningene fra? Hvem det egentlig som avsender her? Og finnes det andre kilder som kan bekrefte, eller kanskje til og med avkrefte det du nettopp har sett? Gjør noen egne søk, og ikke minst alltid se oppe i dette adressefeltet på internett at du faktisk på den siden du tror du på. For det en ting på en måte falske nyheter som skal påvirke meningene dine, men det veldig mye svindel der ute som fungerer på akkurat samme måte, og som kan skape like stort tillitsbrudd som politiske falske nyheter. Det gjelder altså å være obs, og mer informasjon om hva du bør se etter når du leser noe på nett, det finner du på Medietilsynets nettsider. Der kan du også ta vår quiz for å sjekke din egen kunnskap om desinformasjon og falske nyheter. Tusen takk til Kristoffer Egeberg, redaktør i faktisk.no, Geir Hus, som markeds- og informasjonssjef i Landslaget for lokalaviser, og Siri Dolven, som avdelingsdirektør i Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Jeg heter Mari Velsand og direktør i Medietilsynet, og takk for at du hørte på Den norske mediepodden.